Hei, her står vi vår Yamahas blåsmonter. Og som dere ser så har vi med oss en del trompeter her i dag. Vi har med oss Frank Brodal som kommer til å fortelle litt om hva som er så spesielt med våre blåseinstrument. Hei Frank! Hei Mila! Ja, jeg har i mange år fått lov å være med å utvikle trompeter sammen med Yamaha, og her i år så har vi med oss noen modeller. Blant annet en modell her nede som heter EM, som er altså Erik Miyashiro sin signaturmodell. Han er en fantastisk lead trompeter og jazzsolist som nå bor på Hawaii. Så har vi med oss Till Brønners signaturmodell. Han er en tysk trompeter som har spilt og lagt plater med de fleste. Så har vi lagt en klassisk modell som har blitt veldig populær i klassisk musikk. Så har vi de senere lagt en nytt flygelhorn på bakgrunn av Bobby Schues gamle horn. Vi syns for en del av oss at hans gamle modell ikke fungerte så bra for noen av oss, så vi hadde en del ideer å komme med, så da har vi på bakgrunn av dette lagt et nytt flygelhorn. Velkommen til Stand.